Velkommen alle sammen. Mitt navn Per Arne Haugland. Jeg jobber med teknisk salg i Kina Norge. Vi står på stand i hall B, nummer 32, så jeg håper alle interessert i å komme innom oss, alle sammen. Merker vi har planlagt det her med litt flere tilskuere, men vi får bare, ja. Mitt navn Lisa Fossdal, jeg jobber sammen med Per Arne i Kina, så jeg da markedsansvarlig hos oss. Så det her jo første gang Kina på byggreiste, så det jo veldig spennende. Jeg tenkte vi kunne ta litt om oss. Kina Norge, vi ble jo da etablert i 2014. Og vi da offisiell nordisk distributør for Panasonic, Hitachi og Animer varmepumpa. Per dags dato så vi faktisk helt eksklusiv på å tilby Hitachi i Norge. Og det jo det vi kjempestolt av. Det var masse spennende produkter vi skal vise fram, eller som vi viser fram på standen fra Hitachi. Hovedkontoret vårt ligger i Kristiansand, men vi har flere regionale salgskontorer, blant annet på Østlandet, Vestlandet og i Nord-Norge. En liten fun fact er vel også, eller det er vel ikke å stikke under en stol, at vi varmepumpebransjen en veldig mannsdominert bransje. Så i Kina så vi faktisk helt likestilt. Vi like mange menn som kvinner som jobber i Kina Norge. Så det betyr jo at vi oppfyller bærekraftsmålet til FN, nummer 5, altså likestilling mellom kjønn. Så jeg synes jo det superstas å stå her som kvinne og kunne snakke om varmepumpa til dere i dag. Kinaen er også på standen vår nå, så det luftvann vi har hovedfokus på. Men vi jo da en total leverandør av varmepumpa, også alt fra RAC, som da typiske hjemmemodeller man finner i de fleste boliger i Norge, til tunge bedriftsmaskiner som er egnet både for robuste forhold og pene kontorlokaler. Vi har også et stort utvalg av montasjeutstyr og verktøy som vi selger. Så vi har fullt varespekter. Ja, Kina Norge jo en kanskje en relativt liten aktør i markedet. Men vi eid av et større konsern, Kina Holding, som en nordisk dekkende varmepumpe distributør. Og konsernet i Norden et relativt stort konsern. Omsetter for 750 millioner i året og har om lag 120 ansatte. Vi står på årets byggreistemmesse for å vise ut vår helt fantastiske, unike luft- og vannserie. Vi står her også for å knytte nye kjennskap og øke vårt distribusjonsnett i Norge. Vi markedsfører mange av våre produkter. Vi har en egen markedsavdeling i Kina som produserer veldig mye reklame ut til alt mulig av kanaler. Masse av dette direkte ut mot sluttkunde. Og vi ser en økende etterspørsel av våre produkter. Og den etterspørselen trenger vi å møte. Altså, vi må ha flere installatører i Norge som kan dekke dette behovet. I vår bransje, varmepumpebransjen, så er det jo ting som endrer seg. Det det ikke å stikke under sol. Vi har nye miljøkrav som vi må ta hensyn til, og vi må forholde oss til det. Dette ble jo regulert gjennom importkontroll av kullemedier, gjennom nye byggeforskrifter, og tekken vil også tilpasses dette her. Og vi ser jo en økning av luft-vann og vannbårende systemer.
Så derfor er det helt naturlig for oss å stå her og vise ut vår helt unike luft-vann-serie. Først frem så har vi jo Hitachi. Hitachi er jo kanskje noe de fleste forbinder med verktøy og store gravmaskiner. Men de har en stor, det er en stor aktør på både varmepumper og AC, og har vært på markedet i over 80 år. I Norge og Norden så er det blitt solgt luft-vann-systemer i lang tid. Vi har solgt det i 4 år, og har hatt veldig gode erfaringer med produktet. Det er jo et produkt som blir... det blir produsert i Europa. De har en stor fabrikk rett utenfor Barcelona. Og det har også gjort at vi har hatt enkel tilgang og kjapp tilgang til produkter. Nå som det har vært korona og det har vært lockdown og det har vært vanskelig å få tak i produkter fra Asia, så har vi enkelt kunne fått tak på produkter. Hitachi, Yutaki, som serien heter til luftvann, lanseres nå med en helt ny serie, en nordisk serie, med nytt design og nytt spekk som tilpasset det nordiske markedet. Dette her et helt nytt produkt som kommet inn. Vi har fått prototypen levert direkte fra fabrikken. Så jeg tror kanskje vi de første i hele Europa som lanserer den nye Yutaki-serien. Og det jo litt kult. Neste ut så har vi jo Panasonic. Panasonic jo et godt etablert produkt i Norge og i Norden på varmepumpebiten. Jeg har selv jobbet med varmepumper i over 20 år, og vært med reisen helt fra R22 videre til R410A, og nå det jo R32 og videre ut på propan. Så da det jo veldig gøy når Panasonic kommer med to helt nye modeller, K- og L-generasjon. K-generasjonen i R32, og propan L-generasjonen i propan og K-generasjonen i R32. Disse kommer med svarte utedeler, nytt design på både inne- og utedel, og muligens markedets fineste varmepumpe. Videre så har vi Hitachi smartbereder. Det vel en av hovedgrunnene til vi ønsker oss å stå her på Byggreistermessa. Det for å vise et relativt ukjent produkt til Hitachi. Vi har solgt dette her i flere år og hatt god suksess med det de siste årene. Men enkelt fortalt så er dette en varmepumpebereder, splittløsning, hvor du har utedelen på utsida. Du har et vakkert og fint design på tanken. Og dette også et produkt som det Enova støtter på. Det også, de kan bare dra videre til multi. Hitachi smartbereder får du også i multiløsning, hvor du kan koble på luft-til-luft innedeler. Så dette ble jo en kombinasjon av luft-vann og luft-luft, som vi er helt unike med på markedet. Så dette et produkt som vi ønsker å promotere så mye som mulig og vise frem. Og dette står på messa vår, så det bare å komme og titte. Ja, altså vi mener jo at vi har en helt unik produktmiks, i hvert fall med Hitachi, at det et helt unikt produkt som her nå bare kinnene kan tilby i Norge. Så om man på messa eller om man ser det her på en livestream, så kan man gå inn på smartbereder.no for å se mer om produktet også. I tillegg til produktene på stand så har vi også masse montasjeutstyr og litt forskjellige energisparende tilbehør til varmepumpe. Så om man ikke har varmepumpe eller om man har en, så har vi diverse tilbehør da på standen som man kan kjøpe direkte på
hos oss, som kan spare energi. Så vi står alle dager her nå på Byggreiste for å ta imot folk, snakke med folk, bli kjent med folk. Hele salgsteamet vårt er representert. Og det er veldig gøy å knytte nye kontakter. Til slutt så vil jeg egentlig bare minne på konkurransen som vi sa innledningsvis at vi har. Der man kan vinne en Hitachi Smart-beredig single med å svare på noen enkle spørsmål. Man kan bruke QR-koden som man ser på skjermen her. Ja, så vil jeg egentlig bare takke for oss.